Ja. Vi skal se litt på hvordan vi kan regne ut gjennomsnitt i Excel. Det er viktig at når dere jobber med Excel, at dere bruker formlene til å regne ut med, ellers så kunne man like godt ha levert inn i et Word-dokument. Når du har lært deg å bruke formler i Excel, så er det veldig effektivt å bruke. Og det er mange måter man kan regne ut, f.eks. gjennomsnitt. Gjennomsnitt betyr jo å fordele noe jevnt. Ofte brukes det for å finne, for å si noe om hva midtpunktet i et datamateriale er. Og vi regner gjennomsnitt ved å ta summen av alle tallverdiene og dele på antall verdier. Så har jeg da skrevet opp oppgave 437 som dere skulle gjøre. Her er det da 10 elever som jobber noen timer hver uke. Timelønna til de 10 elevene er, og så har jeg skrevet opp lønna nedover. Og så skal vi da prøve her å finne gjennomsnittet. Nå tar jeg jo ikke jeg og går gjennom de andre oppgavene her på den selve oppgaven. Jeg er mer interessert i å vise dere hvordan vi kan regne ut gjennomsnittet her. Og jeg skal vise dere to forskjellige måter vi kan finne gjennomsnittet på. Så jeg hopper egentlig rett til oppgave B. Men av definisjonen så er det sånn da at gjennomsnittet er summen av alle tallverdiene delt på antall verdier. Så det betyr at jeg må finne summen av de her tallene her. Summen av de her. Og så må jeg dele på antallet. Antallet her er jo 10. Så jeg må finne summen av det her og dele på 10. Da finner jeg på en måte gjennomsnittslønna da. Da har dere kanskje lært fra før av hvordan man kan finne summen. Men vi skal gjøre det her på en litt annen måte nå. Jeg skal vise dere hvordan vi kan gjøre det her på to forskjellige måter. Den første metoden er det kanskje den litt mer tungvinte metoden. Vi begynner alltid en formel med er lik i Excel. Er lik. Og nå skal jeg bruke formelen først. Summer. Jeg skal altså summere de her tallene her. Summer. Og så vil jeg ha en parentes. Da trykker jeg på pil, og så trykker jeg på 8. Og så markerer jeg de tallene jeg skal ha med. Avslutter parentesen. Og hvis jeg trykker enter nå, så får jeg summen av alle de her. Men jeg vil jo ha summen delt på antallet. Så jeg må gjøre noe mer enn bare finne summen her. Da må jeg dele på antall verdier, og det er 10. Og deling i Excel, det er skråstrek. Da er det pil og 7. Og så skriver jeg 10. Så trykker jeg enter, og da har jeg funnet her gjennomsnittet. Så gjennomsnittet her er da 66 kroner. Så kan man jo gjøre det her på en litt annen måte. Og litt enklere måten, det er å bruke gjennomsnittsformelen. Og da skriver jeg bare er lik. Og så skriver jeg gjennomsnitt. Og så samme som i stad, pil og så 8 for å få parentes. Så markerer jeg datamaterialet. Og så avslutter parentes. Nå trenger jeg ikke å trykke på deling, for Excel regner ut gjennomsnittet direkte. Det er denne formelen som er mest aktuell for dere å bruke. Men det er greit å kunne bruke begge to. Trykker jeg på enter, så regner den ut nøyaktig med en gang. Så lurer dere sikkert på hvorfor må vi gjøre det her i Excel? Man må ikke gjøre det i Excel for å regne gjennomsnittet. Man kan bruke en kalkulator også. Men jeg skal vise noen ting du ikke kan gjøre på en kalkulator. Den ene tingen er blant annet at hvis jeg hadde skrevet inn et feil tall her, si at ikke det var 50 her, men kanskje det var 61, så kan jeg gå inn her og skrive 61 og trykke enter, og så vil da Excel oppdatere gjennomsnittet automatisk. Det kan være veldig praktisk. En annen ting er at
Jeg kan ha et veldig stort tallmateriale. Jeg kan ha 100 eller kanskje 1000 tall nedover. Og da er det veldig effektivt å bruke Excel til å regne ut. Det tar ganske lang tid hvis man skal slå det inn på kalkulator, og kanskje ikke er det mulig heller. Så det er lønnsomt å lære seg dette her i Excel, spesielt når vi har store tallmaterialer. Og så er det mulig å kopiere formler også, så når du har skrevet inn formelen én gang, så kan jeg da kopiere det over en annen plass. En annen ting her er at jeg har formatert cellene her til kroner. Ikke skriv tekst i cellene hvis dere er usikre på det. Bare skriv inn tall når dere skal bruke formler. Hvis dere skriver inn tekst, så er det ikke sikkert at Excel skjønner det. Så hvis dere skal ha tekst i cellene, så må dere bruke formatering. Da prøver dere å se over den besvarelsen jeg ga dere i går, og så prøver dere også å bruke formler i Excel til å regne gjennomsnitt. Lykke til!